Ja, vel. Vi skal i denne videoen se litt på repetisjon av databasefaget. Jeg regner med at jeg kommer til å lære like mye som dere av å ha disse videopodcastene. Det jeg har gjort, jeg har gått igjennom alle forelesningene og sortert ut det aller viktigste, slik at vi kan komme oss igjennom det så kjapt som mulig, slik at vi, for det er jo så kort tid til vi skal ha eksamen i dette faget her nå. For alle andre som ser på denne videoen uten at de skal ha eksamen, så håper jeg dere får litt utbytte av det. Det er egentlig bare en gjennomgang av helt simpel basic SQL opp mot MySQL og MySQL Workbench. Vi vil senere se at vi kan bruke ting vi har laget i MySQL i forskjellige programmer og programmeringsspråk. Men for øyeblikk så skal vi kun se på hvordan vi sorterer og henter ut data fra MySQL-systemet. Vi skal benytte oss av systemet MySQL, databasehåndteringssystemet MySQL Workbench. Det er et gratis verktøy. Jeg kan laste ned bare med å google det. Jeg skal legge ut et par lenker til MySQL Workbench nedlastingssiden. Den finnes for i hvert fall Windows og Mac. Tror den finnes for Linux også. Hvis den ikke finnes for ditt operativsystem, så kan du bruke phpMyAdmin eller et tilsvarende online-verktøy. Men det kommer ikke til å fungere helt på samme måte som det gjør her. Jeg kommer ikke til å gå i detaljer på hvordan dere legger inn data med et sånn et online-system, eller et annet håndteringssystem. Det er viktig at vi laster ned denne SQL-fyller, World SQL. Den legger jeg også ut en lenke til på video-description under her. Vi skal se på hvordan vi importerer denne databasen til MySQL Workbench øye snart. Jeg skal bare klarere noen få begreper innenfor databaser. Et databasesystem, det er en database pluss et databasemanagement-system. På norsk blir det databasehåndteringssystem, ifølge forelesningen vår i hvert fall. Hensikten med et databasesystem er at det skal kunne lage store mengder med data over lang tid, eller informasjon om du vil. Det skal kunne lagre dataene eller informasjonen på en sikker måte. Det skal kunne kommunisere med andre systemer, for eksempel websystemer og lignende. Det skal ha gode søkemuligheter. Det skal være enkelt for oss å finne igjen informasjon inne i systemet. Det er derfor vi bruker en database. Det skal kunne håndtere mange brukere samtidig. Det skal kunne levere ut informasjon til mange samtidig, samtidig som mange kan jobbe opp mot det samtidig. Derfor er det greit å ha på store systemer, der en skal legge nye informasjon opp til der, mye informasjon og så videre og så videre. Og det skal kunne håndtere kritiske situasjoner, for eksempel disk crash og strømbrudd. Jeg kommer til å legge ut denne notatene som jeg har skrevet i et PDF-format når jeg kommer ned på skolen på mandag. Ja, det var kort om databaser. SQL, som er språket vi benytter sammen om å kommunisere med databasene, står for Structured Query Language, et spørrespråk. Det er altså det språket vi bruker for å kommunisere med relasjonsdatabasene våre. Og en relasjonsdatabase, forkortet til RDBMS, Relational Database Management System, det er bygget opp av tabeller med informasjon eller data. Det henger sammen gjennom relasjoner styrt av nøkkelkolonner, altså vi har ID-er på de for eksempel, eller en måte å koble de sammen med hverandre, sånn at informasjonen kan ligge på tvers av tabeller. Helt konkret så kan vi si at dersom to personer har samme foreldre, så vet vi at de er søsken. Jeg håper det ga noe mening. Hadde vi lagt inn database, så hadde for eksempel en foreldrerad vært lik på begge to, og på den måten kunne vi koble de sammen som at de er i familie, de er søsken. Og det er sånn på mange måter SQL fungerer også egentlig, det går på relasjoner. Så vi skal i hvert fall se på MySQL. Vi skal se på et par forskjellige spørringer, vi skal se på select, hva vi skal hente, vi skal se på from, hvor det skal hentes fra,
Vi skal se på en del betingelser for å begrense utfallet eller resultatene av dataene vi får ut. Det er where and og or i første omgang. Vi skal se på sortering med order by. Det kan vi for eksempel sortere det synkende eller stigende med desk og ask. Altså DESC og ASC skrives det. Og så skal vi se litt kjapt på innebygd funksjonalitet i spørrespråket, blant annet count, som teller opp raden og gir resultatet i form av tall. Vi skal se på average, som gir gjennomsnittet. Vi skal se på sum, som summerer. Vi skal se på minimum, som gir minimumsverdi. Og vi skal se på max, som gir maksimumsverdi. I tillegg til det skal vi se på hvordan vi navngir resultatene våre, ganske enkelt. Men aller først skal vi installere World databasen i MySQL vår. Så vi åpner MySQL Workbench, kobler til serveren vår. Jeg regner med at dere har det i orden etter hvert. Hvis ikke, så får dere legge inn spørsmål i kommentarfeltet nedenfor. Her har vi noen databaser som jeg har brukt mot noen websystemer som jeg ikke har laget tidligere. De skal vi ikke ta så mye titt på akkurat nå. Vi skal lage en ny World-database. Vi må skrive opp litt SQL for å få dette her til å fungere. En trenger ikke å pugge det jeg skal skrive nå, men bare kode etter meg, sånn at du får samme resultat som meg. Vi begynner å skrive create database, så gir vi databasen vårt navn. Vi kaller den for world, siden det er world SQL vi skal installere. Trykker på command enter, eller på dette lynet her, sånn som det. Hvis vi nå trykker oppdater, for det er såpass at vi må trykke oppdater, den finner ikke ut at vi har gjort noe her, tydeligvis. Det fant jeg ut for et par minutter siden. Tidligere grev meg i hår og startet programmet på nytt, men det er ikke nødvendig. Du trykker bare på den bitte lille oppdateringsknappen helt her oppe, som nesten ikke er synlig. Trykker derfor oppdater. Kommer OL-databasen opp. Så må vi velge å bruke denne som standard. Du kan enten dobbeltklikke på den, høyreklikke og velge Set as Default, eller bare skrive Use World. Da vil du se at den ble feit skrift på den, at den er markert, så det er den vi jobber mot. Ok, vi må åpne SQL-skriptet, så du klikker på denne åpne tingen her. Finn World SQL-filer. Bare trykker Don't Save, det er ikke så viktig det man skriver her. Her er det en liten bug jeg ikke gidder å ta hensyn til akkurat nå. Det er feil enkoding på det, så jeg også blir litt sånn feil skrevet, men det skal vi ikke se på nå. Trykker på OK, får opp skriptfilen, trykker på lynet, gjør det et lite øyeblikk. Det står Executing Query der nede her. Om et lite øyeblikk så kommer det stå completed, sånn som det står nå. Hvis vi igjen trykker på oppdater, så har vi fått disse her tabellene våre inni her da. Så nå kan du gå hen og krysse ut denne her. Ok, jeg sa som sagt vi skal se på select from where order by. Så vi skal begynne å se litt på de. Select bruker vi til å si hva vi skal hente ut. Så vi sier select. Hvis vi skriver stjerner, så velger vi alle tabellene som er. Vi kan for eksempel skrive select name bare. Du så nå at jeg slo ut disse her. Slår ut city, og så slår jeg ut kolonner. Så ser jeg navnet på kolonnene som er inne i der. Du kan også strengt sett få dem opp. Hvis du dobbeltklikker på den, så skal det stå ID, name, country code, og så videre og så videre. Så hvis jeg bare vil ha ut navnet på plassen, så skriver jeg name, og så skriver jeg from. Hvor skal vi hente dette ifra? Jo, vi skal hente det fra tabellen city. Vi har merket den databasen, så det er den vi jobber opp mot nå. Skriver from city. Vi kan strengt tatt egentlig bare kjøre den uten noe mer enn dette her. Du kan trykke på command enter, eller lyne, eller control enter på Windows-maskiner. Trykker command enter. Vi får ut alle navnene her. Som du ser, det er litt problemer med tegnsettet, det jeg gidder ikke å ta hensyn til akkurat nå. Jeg har det travelt nok, så det.
Hvis vi hadde skrevet stjerner her, så hadde vi valgt alle radene i tabellen, så vi får opp ID, name, country code, district og population. Vi kjører den, da får vi opp hele driten, hele solometten. Det er sikkert vanskelig å se hvis jeg zoomer litt inn her, så kan du se at vi har fått ut alt som er i den city-tabellen. Hvis vi for eksempel kun vil ha de som er i Norge, så kan vi bruke betingelser, altså where. Da skriver jeg where, select from city, where. Hvis du merker deg syntaksen eller måten jeg skriver på, det er ikke nødvendig å bruke store bokstaver på det som er SQL-syntaks, men det er en god praksis å gjøre det sånn at du kan skille det som er SQL-syntaks fra det som er ikke er SQL-syntaks fra det som er rene ord eller tabeller han vil ha ut. Sånn at hvis jeg ville, så kunne jeg skrive select from, og du vil se at de får farge, det gjør samme nytten å skrive alt i små bokstaver. Men for å gjøre litt mer oversiktlig for deg da, at både du kan skjønne hva du har gjort, og andre kan skjønne hva du har gjort, så kan det være en fordel å bruke store bokstaver på SQL-syntaks, små bokstaver på alt andre. Så vi bruker store bokstaver. Select alle from country. Nei, beklager, city. Så skal vi kun ha de norske byene. Da kan vi se etter en country code her. Hvis vi blar nedover, så skal vi vel klare å finne noen plass. Vi vet, eller jeg vet, at det er nord som er Norge. Så jeg gidder ikke å lede meg. Jeg skriver bare select from city where, altså der, altså velg alle rader fra city, der country code, på en måte, er lik nord. Nå kan vi ikke bare skrive nord sånn, tror jeg. Nei. Det er så viktig at de som inneholder noe av innholdet, holdt jeg på å si, hvis vi skal ha noe av innholdet, ikke en nøkkel eller en kolonne, så må vi sette det inn i sånne quotes. Så jeg skriver, du ser også at det blir grønt, fordi at, ja, det blir grønt, så på den måten kan du se det. Skriver nord, trykker og kjøre, så vil du se at vi får opp Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger og Bærum, som er en bug i tabellen. Den har vi ledd oss ferdig av i timen, men det er jo selvfølgelig ikke, det er jo selvfølgelig ikke en by, vel, tror jeg. Men uansett i hvert fall. Som sagt, jeg har en liten feil med charsetet mitt. Kan være at det funker hos deg. Det er ikke så veldig nøye akkurat nå, for det er ikke det vi skal se på. Men i hvert fall det er sånn en får ut de. Vi kan for eksempel også gå hen og sortere dette her. Order by bruker vi da. Hvis du bare bruker order, så funker det ikke. Order by, så kan vi velge å sortere dette population, for eksempel. Her ser du at det er helt uvilkårligt hva som kommer først. Det er 50.000, 23.000, 15.000, 10.000, 10.000. Ja, det er faktisk sortert etter population, men ok. Ja, det var litt sykt, men vi skal i hvert fall sortere det. Vi kan sortere det andre veien da. Vi skriver order by, så skriver vi navnet på den raden vi vil sortere det som. Skriver population. Da vil du se at det skjer ikke noe særlig, egentlig. Det kommer bare andre veien. Hvis du vil ha det rette veien, så skriver du ask. Ja, hvis du skal ha det i synkende rekkefølge, så skriver du desk. Altså gå fra den høyeste og nedover, det er jo det som er mest naturlig for oss. Hvis du vil ha det andre veien, altså stigende rekkefølge, skriver du ask, så kommer den minste først og opp til den største. Så vi skal se litt på noen av de innebygde funksjonene i MySQL i tillegg til disse her select from where og order by. MySQL har også innebygd en del funksjonalitet for eksempel å regne ut, eller telle opp og regne gjennomsnitt, regne sum, og så videre og så videre. Det snakket vi om helt i starten. Vi skal se litt på hvordan det funker. Så vi tar oss og visker vekk her til. Sånn, vi får opp hele driten nok en gang.
I stedet for å vise alle resultatene nå, så vil jeg ha opp hvor mange folk der er totalt i hele verden, eller i alle byene. Viktig å merke seg at dette her er litt sånn halvfiktive data, sånn at det er ikke helt, det er ikke helt realistiske tal vi arbeider med. Så vi skriver select. Vi vil ha denne her population, så vi skriver rett og slett sum, parentes, population from city. Om vi kjører den, så får vi opp totalantallet mennesker som det ifølge tabellen skal være i alle byene det sammenlagt. En vil se nå at det er ikke særlig beskrivende kolonner. Vi kan navne disse resultatene, eller kolonnenavnene, med å skrive en S etter select sum population. Vi kan skrive at vi vil vise det S antall, viktig å bruke disse quotesene her nå, double quotes, antall folk i verden, skriver jeg bare. Hvis vi nå kjører, så skal det stå antall folk i verden her, med flueskrift. Vi zoomer litt inn så vi er klare å lese det. Antall folk i verden, et langt tall, jeg skal ikke prøve meg på å uttale det tallet engang. Men sånn funker i hvert fall det. Vi kunne også brukt for eksempel, vi kunne fått den gjennomsnittlige, befolkningen. Skal vi se, ja, den ble jo faktisk ikke merket engang da, men du kan skrive AVG, som står for average, så får du gjennomsnittlig antall folk i byene. Du må skrive gjennomsnittlig antall folk. Ja, gjennomsnittlig antall folk, så får vi opp gjennomsnittlig antall folk i byene. Sikkert det er kjekt å ha. Som en kan se, så er dette forbannet kjapt, og så det er derfor en vil lagre ting i en database, sånn at det, etter hvert som vi kommer videre i fagene, egentlig uansett hva linjen skal gå videre, så vil jeg se at det er forbannet nyttig, for det er veldig, veldig kjapt å spørre opp mot. Vi kan få ut min-verdien, minimumsverdien. Det er 42 stykker. Lurer litt på hvor det er 42 stykker, det kan vi faktisk finne ut. Hvis vi husker nå at det stod 42 her, så kan vi si der population er 42, vil vi ha ut. Vi kan si select stjerna from city where, altså der population er lik 42. Se her, ja. Ikke to er lik tegn heller. Så vil vi se at dette er i Adamstown, vet du hun hvor det er henne, men der er det i hvert fall 42 stykker. Sikkert en koselig gjeng. Hvis vi igjen skriver select maximum population, skal vi finne ut hvor det er mest folk av disse byene her. Select max population from city. Så får vi opp at det er altså så mange folk. 101, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mange folk der, i hvert fall. Mattekunnskapene sitter ikke helt i boks, så jeg skal ikke prøve meg på å uttale noe. Igjen vil vi finne ut hva land dette her er da, så kan vi jo sånn sett bare skrive, en ny spørring som sier select from city where population er lik 205, 1, 2, 3, 1, 2. Det er i Mumbai, faktisk. Mumbai. Det var der. Det var så mye folk som. Det er en litt spennende måte å få litt statistikk og litt data på. Så. Det er den vi skal se på i aller første videoen. Neste video skal vi se på noe helt annet. Eller i alle fall litt videre på dette her. Så heng med.
skal laste den opp så snart jeg er ferdig å konvertere denne videoen her.